Ja, her har du vært før med Rosenborg. Ja, det har jeg faktisk. Da var det jo omtrent like mange tilskuere som det er nå. Det var ganske tomt. Det var en spesiell kamp til det, men hvis jeg ikke husker feil, så vant vi i hvert fall. Ja, så vi har gode minner herfra. Ja da, absolutt. Det var jo en, som jeg sa, veldig spesiell kamp. At de hadde straff. Straff, så de fikk ikke lov å ha noen fans her. Så det var jo en, jeg vet ikke, 50 stykk på kampen. Men jeg tror vi vant 2-1. Og det var vel det eneste laget vi slo. Det var Rapid Wien vi møtte da. Men det var vel det eneste laget vi slo i gruppespill det året i Europa League. Men jo da, vi har 100% seiersrate her. Så vi får prøve å holde det oppe i morgen. Hva er dere fornøyd med i morgen? Nei, det er vanskelig å si liksom, før kampen starter. Vi kommer hit ned med en veldig offensiv innstilling og ønsker å score mål. Det er liksom, alltid gunstig å gjøre det borti sånne kamper i Europa. Og, så har vi trent siste på at vi skal være solide og slippe til lite og prøve å holde nullen igjen bak, så vi tar gjerne en seier her, det gjør vi, absolutt. Og vi møter et lag som heller ikke er fornøyd med å legge seg bak på det, det passer oss godt. Ja, vi har sett litt på dem på video, og jeg tror det er et lag som skal passe oss veldig godt, som skal stå godt til oss. De er bra offensiv, men har absolutt svakheter og avgir mye rom når de angriper, og det liker vi, det vet vi, og det kan vi utnytte. Så planen i morgen er definitivt å hugge når vi får muligheten. Og at dere ikke får trene her, det har ingenting å si? Nei, altså det er den strøken gressmatte og det forhold som er veldig grei å håndtere. Så vi har fått unnagjort en bra trening i Trondheim, og det utgjør ikke noe forskjell. Så det skal vi håndtere.